Jonas, jeg har fått spørsmålet mange ganger, men da står du foran den her andre sesongen. Hvordan blir det her, og hvordan har du følt på det frem til nå, helt frem til seriestart? Nei, det er alltid sånn at jeg har en annen rolle nå enn jeg hadde før sesongen i fjor. Med en sånn voldsomt stor forskjell er det nok, ja, men jeg tror det blir vanskeligere å få skryt over, da, hvis det går an å si det sånn. Du har snakka sjøl om at du har lyst til å ta mer ansvar, du har lyst til å bli litt mer synlig, kanskje. Hva tenker du på da? Nei, det er jo litt sånn i gruppa. Og på en måte ja, vises. Ta litt plass. Også på banen. Så det jobber jeg med. Og ja, jeg har i hvert fall tatt steg, for jeg har hatt det som utviklingsmål i en del år nå. Så det er forskjell fra meg nå kontra når jeg var 17. Så jeg føler jeg har tatt steg, men det er jo litt sånn, det er jo litt som meg som type. Det går ikke an å bare være sånn i dag, og sånn. I morgen skal jeg være helt annerledes. Så det blir å ta steg for steg. Hvordan er plassen din i gruppa nå, føler du? Nei, jeg er jo junior ennå. Jeg er jo yngst, nesten. Så det er sånn, men jeg føler jo det blir jo litt sånn når du, ja, når du er en del av laget, så får du litt automatisk en litt annen rolle, da. Ikke at jeg er sjef inni det, for å si det sånn, men det blir jo litt forskjell. Men en del av laget, det er du, og der håper du å knipe deg fast en plass på laget, akkurat sånn som det ser ut nå. Men det er tøff kamp i de plassene du er aktuell på. Ja, og det skal jeg være. Men jeg må være så offensiv at jeg sier at jeg skal ha fast plass. Det er ikke noe annet å snakke om når jeg spilte stort sett fast i fjor. Så det er det som er målet. Men ja, det er tøff plass, men det får faen bare kjempe seg inn. Dette blir jo egentlig den første oppkjøringa til en tippeligasesong der du vet at du er en del av det som skal foregå. Sånn var det ikke kanskje foran Brannkampen i fjor. Hvordan kjenner du på det i kroppen at det nå nærmer seg starten? Ja, først og fremst så har jeg aldri trent så hardt som jeg har gjort oppkjøringa her, da. Spesielt i januar. Det var tøft, og det har vi aldri vært i nærheten av, verken i Levanger eller på juniorlaget. Og sånn skal det jo være òg. Men jeg kjenner at det begynner å løsne litt nå. Håper på litt mer sprut. Så gleder jeg meg veldig til å starte serien igjen og få den kampfølelsen og stadion og alt rundt det. Så det er artigere når det er kamper enn når det er bare trening. Hvordan er det for deg? Når du kjenner at det er en dag eller to igjen, og du vet at det er 10-15 000 som kommer på lekenavn? Tipper jeg kommer til å få en liten spenning, for det bruker jeg å få. Jeg kan ikke si at jeg tar det veldig easy, men en liten spenning har jeg. Så gleder jeg meg først og fremst, men litt sånn ekkelt i magen, det. Ja, for Lerkendal ser veldig innbydende ut. Jeg må si det. Gresset er grønt. Ja, så det går an å spille fin fotball der og underholde. Så det satser jeg veldig på. Hva tror du om Rosenborg i år, da? Altså, hva klarer vi å utrette i år med det laget vi har nå? Vi går jo selvfølgelig for gull. Noe annet ja, ikke bra nok, kan du si. Så jeg håper nå på gull, selv om det sikkert blir tøft. Det regner jeg med. Men ja, vi får se. Jeg tror det er viktig med en god start, i hvert fall. Så vi får altså, mye er gjort hvis du klarer å være stabil gjennom en hel sesong i Tippeligaen. Så er veldig mye gjort. Bra start. Da er 3 poeng pari på Lerkendal, vet du. Ser mot Brann og helst med en god margin. Ja, tenker du da litt på det som skjedde i fjor òg? Ja, litt revansje må vi ha. Det var den verste opplevelsen min i fjor, så det er godt å ha tatt igjen mot bergenserne. Ja, var det? Den kampen på Lerkendal var det største nedturen. Og da Det ligger det litt ekstra inni at det skal de få tilbake, Ja, kan du jeg si. skal få tilbake. Så det skal vi ta igjen.